Ok, folkens, hjertelig velkommen tilbake til Bedwars. I dag så spiller vi sammen med Mitch the Princess. Og så spiller vi på PvP Heroes. Yeah. Hello. How are you doing today? How are you doing today, Xiaomi? Skal vi se nå. Så det er veldig mange som skriver i chatten her. Hva skal du si? Jeg har gull til deg. Og har du? Hvor masse da? To. Vi må jo bare samle oss opp gear, og så drar vi. Så må vi... Hvor er vi drar den? Så må vi... Hvilket lag var vi var igjen? Er vi rødt, vi? Eller vet du da? Vi er blått. Vi er blått, vi vet du. Nydelig, da kan vi... Da må vi smekke det røde laget. Vi må bare gå inn og bare smekke, og så ut igjen, liksom. Ok, så jeg skjønner, jeg fikk... Det er veldig mange her i chatten her som skriver «Halla Norvin, og du er kul», eller pakket der. Tusen hjertelig takk for det. Det er utrolig kult. Det er veldig artig å spille på PvP Heroes også, når det... Når dere er. Det er veldig artig. Men, skal vi se nå, jeg trenger litt mer gull, jeg trenger litt mer iron, har du det? Jeg har en iron. Du, bare jeg aner ikke hva som skjedde der. Ja, jeg har bare en, fordi det er jo 1000 folk her. Du, hei, bruski, sjekk her. Ok, det er sånn hemmelig greie bak her. Nei, seriøst? Nei, det er det hjørnet. Ja, men jeg har jo kjørt det der. Ja, det er sånn dispenser, jeg. Nei, du dritt, jeg skal ikke ha. Ja, men ta den jeg har selv, jeg. Jeg fikk fra en sånn kis, jeg, og så bare kom og ga meg det. Du snakket da. Regne gull. Hva er det vi må ha nå? Du vet hva, jeg er så uvitt. Tusen takk. Jeg fikk et sverd fra en myk pute. Oh my god. Hei, sånn myk pute. Fikk jeg mat også. Herlig. Oi, hva skjer da? Nå fikk jeg iron. Oi, Rod King, tusen hjertelig takk. Nei, du, hjelp. Ja, men hvor er det han da? Hvor er det han da? Nei, jeg er ikke. Se ned til høyre. Ned til høyre? Hvor er det ned til høyre han? Se ned der! Du, jeg har et skudd til. Å, jeg er ute. Jeg skjønner ikke hvor du er han da. Hvor skjønner han? Du er han da? Er det der du, eller? Nede. Der er Captain. Der er jo ikke Pirate Princess. Hvordan har du kommet oss dit? Jeg hoppet ned. Åja, shit. Ok, men... Nei, oi! De skyter oss. Ikke. Alt hjertet! Oi, shit. Shit, shit, har du blocks, Shit, baderess, du har en block. Du, har du pickaxe også? Ja. Ok. Vil du ha noen blocks, eller? Sånn, vær så god. Vet du hva, jeg har gjort det veldig koselig her, eller du har gjort det veldig koselig her, så jeg tror jeg bare blir her, sånn. Ok, jeg må prøve å lage meg litt sånn, hva skal jeg si? Han er bra bue. Shit, jeg trenger mer blocks. Har du mer blocks, eller kompis? Nei. Jeg trenger en... Jeg har faktisk ikke det. Blokk det. Nei! Jeg fikk lagback. Du kommer! Jeg er på deva. Ok, jeg må gå opp. Ok, det får du lov til. Vi må ta dem som er oppe her, vet du. Vi må ha bedre boom, og så punch boom, vet du. Så bare smekke dem langt inn da. Skal vi smekke dem bedre? Hæ? Ok, kom inn. Vi må daskepinn. Ja, det har jeg faktisk glemt. Ja. Vi må ha daskepinn. Men, vi må spare opp til en endepøl, kanskje, så må vi komme oss opp. Snakk om endepøla! Jeg fikk den nettopp av en fyr. Herlig. Ok, men da kan vi jo klare å komme oss over, da. Men det jeg skal ha er OP armor. Med sånn iron hjelm. Mhm. OP bue og OP sverd, da er jeg klar. Og regen. Ja, det er bra. Det er viktig å ha. Jeg tror det er den eneste Bedwars-serveren som har regen, faktisk. Nei, gomma har vel regeneraten. Det er bare heal, da. Ja, gomma har jo bare heal dem. Men det er jo smart, da. Altså, hvis vi kunne ha kommet oss over, eller opp til dem her. Det har vært så bra, men nå skjønner han der, vet du. Det kan vi ikke. Ok, nå går de litt rent tilbake. Ok, vet du, det har vært så bra, men kunne jeg bare bygge meg opp her. Skal vi se. Kan vi skjønne, for jeg er så snill og bare komme opp her uten å dø. Vær snill. Sånn. Herregud. Ja, ok, nå trenger jeg 5 gull for å få OP-sverd. Så har jeg alt. Ok. Er det sånn at... Folk hører jo hva jeg sier tidligvis, jo. Jeg fikk nettopp et OP-sverd. Og så får jeg regen! Det er to sekunder. Jeg tok dem begge. Nydelig. Ok. Jeg er på brua. Du må komme nå. Det er så magisk greier, altså. Folk hører hva jeg sier, liksom. The magic voice of a YouTuber. Ok, men du kompis, nå må du komme, altså, for nå kjenner jeg. Nei, bruske, ikke stress meg på den måten her, da. Sånn, og...
War powder. Vet du hva? Nå er jeg klar. Jeg er klar. Er du klar? Mhm. Okay. Hvor er du sa du var? Jeg er på brua. Jeg er på brua, du må komme nå. Ok. Du må komme nå. Jax er her, war powder er her. Ok, jeg tror kanskje vi har en bra ledelse her. Det blir litt vanskelig siden det er veldig mange med bue da. Vet du hva, har du enderpearl? Nei, men har du? Ja? Så smiler du. Ja, jeg smiler. Kanskje nå. Vet du hva, jeg får smekke hjem. Vet du, hvis jeg kunne bare ha en sånn punchbue her nå, så kunne jeg bare smekke hjem kjempelangt vekk, liksom. Hvor er det noe, brusk? Du, bruski! Kastet du over, eller? Nei, jeg dreper alle. Det er liksom en... Det er... What? Ok, men hvor er han da? Jeg er på brua. Over på brua. Det er sånn at alle er på brua. Vet du hva? Kjøp Sofia! Gjør det! Ja, vi skulle ha gjort det, ass. Men hvor er du, han egentlig? Jeg skjønner ikke hvor du er han, da. Jeg er midt på brua. What? Hvor er du da? Jeg ser ikke deg. Jo, der er du. Der ser jeg deg. Ok, men skal vi kaste den mot vannet, eller? Å du, de slår hardt nå, altså. Skal vi kaste den mot vannet? Skal vi gjøre det? Hvor er vannet? Ser du ikke vannet? Hvis du kommer opp til meg nå. Kom opp til meg, kompis. Kom opp til meg. Kom opp hit, liksom. Jeg kommer da. Hey, bruski, jeg kommer. Rop her. Herlig. Oi, sånn shit. Så liksom du står her sånn. Og så sikter du sånn dritt ut opp sånn, og så kaster du det. De er OP-bu, jeg dør liksom. Ok, vet du. Kaste den. Sånn, jeg kaster den. Kastet den? Ja. Du, det er grov. Jeg kommer på brua. Åh, nei, så ble det akkurat skjøttet ned. Nei, han står jo oppe der. Ja. Han står jo oppe der og camper, vet du. Så jeg bare kom med enderpøllen her, og så ble jeg bare skuttet med en gang. Åh, det kunne vært så bra sjanse på å komme seg over. Du, jeg har ikke bloks, men det er inne i basen hans. Nei, seriøst? Det er ikke noen som er i basen, jo! Oh shit, jeg skulle ha ventet. Nei, hvorfor ventet jeg? Herregud, hvorfor ventet jeg? Jeg skjønner ikke hva som skjer. Men hvor er han da, kompis? Jeg tar senga! Nei! Ja! Fy steke, det er rolig jo det. Herregud, hvor klarer du det her? Genialt. Ok, men seriøst, jeg trenger... Nå må vi bare ta ham, egentlig. Så seriøst, hvordan klarte du det her? Du, vet du hva? Jeg var så sneaky. Ja, jeg skjønner. Skal vi se da. Nå må jeg bare få til meg noen blokks her nå. Sånn. Og så må jeg ha... Skriv den her og hjelpe på i chatten her, da. Ja, stille. Jeg må få tak i meg... Du, vet du hva? Jeg er på den beste killing spree nå i verden, jeg. Jeg er verdensmester nå. Det var så blokket seg inn her på gullet, og så bare kom meg inn, og så da ga han meg et gullet. Det var snilt. Nei du, han der slo hardt! Jeg dør! Jeg lever! Jeg kommer! Åh, sykeste. Ok, men du, nå er jeg på brua igjen, da. Herregud, nå har jeg akkurat grønt meg opp hele pakka. Jeg kan noen gi meg et eller annet. Fy søren, det der var sykt. Jeg får... Jeg digger liksom hvordan alle sammen går uten armor nå. De er liksom bare sånn hype på vind, og så bare... Prøver å komme seg av her. Kleint, og så bare tryder man ned i et eller annet, og så bare... Jeg vet ikke om jeg får til å treffe henne, kanskje? Gå under brua. Dæven! Det var nærme. Hvor er det han? Jeg er under deg. Under meg? Nei, men han golden fish, han tenner jo på teamen seg jo. Det er jo ikke noe kult. Nei, men hvor er du her? Han er oppe på brua liksom. Nei, men hvor er du her? Ja, men det her er jo ikke noe kult, han tenner jo på meg. Gå under her. Hva mener du? Det er en vei som er under. Hvor er du her nå? Ja, men det er sånn under brua der igjen. Ja, men han er redd golden fish, kommer jo etter meg med flitten stil, og skal ha tenkt meg på. Ja, men kom hit da, så ender du bare vekk fra han. Ja, men hva er du? Er du under der? Mot dere! Jeg skjønner ikke hvor det er, kompis. Det er gøy å tabbe seg ut! Nå klikker jeg! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg skjønner ikke hvor det er, nei. Jeg må gå på brua til rød. Ja, men golden fish der blir bannet, ass. Kom gå på brua til rød. Ja, jeg vet ikke. Han hoppet ned i den. Han døde ikke, da. Er det deg bak meg?
Nei, det er ikke det. Åh, han er i bua, han er i bua, alltid med han, alltid med han, shit, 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 shit. Ja, hvor er du her nå? Du vet hva, det her er bare et game der vi skal finne hverandre. Halla. Halla. Halla, kompis, halla. Altså, hva er gull her? Vet du hva, jeg har 8 gull. Altså, nå får du mer. Okay, oh, thank you very much. Wow, sexy. Oh, sexy. Men hvor mye liv har du igjen? Jeg trenger liv også, jeg trenger liv. Trenger du liv? Takk. Ja, jeg trenger liv. Hvor mye da? Et stort et med masse venner og sånn. Sånn liv, ja. Ja, sånn liv, ja. Nei, ja, men jeg trenger, vet du, sånn, vi må vente her for blivet, for ser hjertet til nå. Ok. Vil du ha noe? Vil du ha noe? Men vet du, kan vi ta den der kisen, eller? Det irriterer meg at den der står bare oppe der og skyter på oss. Nå synes jeg vi kan slå ned på den. Vi skal endepulle bak og slakte regjen. Oh, ja, ok, ja, ok, men hvor er han? Hvor er han, kompis? Hvor er han? Der da. Ok, vent da. Vent da, vi må flekse litt, vi må flekse. Der er sånn. Ok, Okay. Ja, ok, jeg kaster ikke jeg, men ok. Vi trengte jo å kaste der. Ja, jeg så det. Nei, jeg er under dem. Jeg er under dem. Jeg er under dem, jeg er under dem. Der, ok, nå tar vi dem. Nå tar vi dem. Ok, høyre. Høyre, ok. Nei, vi må ut her, må vi. Ok, er du klar til å slakte hele gjengen? Ja. Ok, jeg er klar. Har du tatt over hele greia? Åh, det er den her. Nei, jeg er på plattformen der. Kan jeg treffe den? Åh, klarer jeg ikke treffe den. Ja, treffe den! Han datt ned! Ja! Yes! Jeg fikk det. Åh, du endepølet der, du. Ja. Den var sikk. Ja, den var ganske sikk. Nei, der er han nere som tenner på... Nei, han tenner på teamet som tenner der. Det er golden fish, det er kult. Det er ikke kult. Ok, kan du klare å ta personen for meg? Ja! Yes! Lykke til verden, du bror. Vi tok en! Herlig! Nyenla! Nice! Oh! Oi, shit, jeg hoppet ned. Yes. Kom fantastisk. Dette var jo skitartig. Skitartig, ja. Det er alltid gøy. Ja, alltid gøy. Kjære, masse spill. Det er kos. Så jeg må si tusen takk for å stå på episoden her. Jeg får håpe du trivdes med den. Jeg får håpe du har en fantastisk dag videre. Så får du ta oss og legge en like. Vær så god til deg, Mathias. Så får du kommentere, så får du sjekke ut Mr. Princess, The Princess of All Time. Og så får du abonner, og så snakkes vi. Ha det bra. Ha det bra.